Jeg holder heit, men vær så god, inntil 3 minutter, deretter Tor Egil Sandnes, som bes gjøre seg klar. Ja, for jeg synes det var et veldig bra innlegg av Sebastian Henriksen, så jeg skal egentlig si at mye av det han sa stiller meg helt 100% bak. Og dette er jo basert på tverrpolitisk jobbing, og nå har jo de siste årene vi jobbet med det fra det politiske ledelse, og både ordfører og undertegnet i forhold til Bjerkakerhallen. For det er en veldig viktig hall å få på plass, fordi en av de tingene som ofte blir glemt når det gjelder Tromsø IL, for mange ser TIL fotball som en eliteklubb, men TIL fotball og yngres avdeling er altså en stor klubb i forhold til barn og unge, og er altså i realiteten bydelsklubben for Sør-Tromsøya og sentrumsungene, og gjør en fantastisk jobb. Og hvis de som har vært på Bjerkakerbanen for eksempel nå fra klokka 16:30 og utover, vil se at det myldrer av unger, og det myldrer av foreldre som gjør en fantastisk innsats i forhold til å få det der til å gå rundt. Og så skjer det jo det at når Bjerkakerbanen stenger, og det gjør den jo når det blir vinter, vi lever jo med snø og sånn, når det stenger, så er det altså da det eneste muligheten de samme antall tusen ungene har, er altså ofte en gymsal i Bjerkakerskolen. Og det er for så vidt bra at kommunen stiller opp, men det er ikke fullgodt det som andre bydeler har. Sånn at den måten som vi nå realiserer denne type prosjekt på, er, som Sebastian Henriksen sier, det er bare sånn kommunen går inn og jobber med idrettslagene. Vi gjør det med TUIL, vi gjør det nå med TIL. Dette er et måten å gjøre det ting på for å få realisert prosjekter som er viktige for Tromsø, for folkehelsa og for ikke minst den kampen vi kommer til å gå inn i folkehelsa, til å holde barn og unge utenfor på en måte frafallet fra idretten. For det er direkte ødeleggende for helsebudsjettene før eller siden. Hvis ikke vi klarer å sørge for at flere barn og unge blir værende i idrett, blir værende i fotball, så går det utover helsebudsjettene på et eller annet tidspunkt. Så jeg er veldig glad at det nå realiseres. Jeg har satt veldig pris på det samarbeidet som, og det som TIL og Bjerkakerhallen AS styret har jobbet opp mot. Jeg tror også de er fornøyde med den måten ordføreren har tatt den ballen. Og så må jeg også si at jeg er veldig glad som fotballpappa og slipper å gå til Bjerkaker, men i fremtiden gå til Bjerkakerhallen. Det gleder jeg meg veldig til. Takk skal dere ha.